Vi ser et sterkere fokus på miljø og gjenvinning i oppdrettsnæringen. Vi produserer og drifter anlegg til avrenning av slam og rensing av avløpsvann, der det avrennede slammet transporteres til gjenvinning. Så du kan si at vi hjelper kunden med å gjøre et problem om til en ressurs, som igjen kan benyttes av andre bransjer og på andre områder. For eksempel som gjødsel. Gjennom vår partner Bekas så ble vi kjent med Schneider Electric og deres løsning EcoStruxure Machine Advisor. Det med denne løsningen her vi kan sende informasjon opp i skyen. Og bare ved å legge inn ønskede parametre så kan vi fjernovervåke det vi måtte ønske. Om det slik at en pumpe begynner å gå sakte eller en sensor begynner å svikte, så kan vi fange opp dette på et tidlig stadium og utbedre. Det vil si uten å stoppe anlegget. Vi kan legge inn overvåking av vannet vi slipper ut, og måle hvor rent det er. Eller vi kan måle hvor mange tonn med slam vi kjører bort. Så med alle de dataene vi kan hente ut av denne løsningen, tilrettelegger vi for at kunden får en veldig enkel hverdag. Via samarbeidet med Schneider får vi kontinuerlig produktutvikling. Fordi at vi står aldri i ro. Vi har hele tiden fokus på forbedring. Schneider har løftet oss over i det digitale landskapet, og det er ingen tvil om at digitalisering vil være avgjørende for å lykkes med bærekraftige løsninger, også innenfor oppdrettsnæringen.